Så nå har jeg finnet den der Google-appen, den der mappen. Og hva var adressen til han, kompisen din? Jeg tror det var Hesleveien 7. Hvor himmel ringer det? Hallo? Ja, hei du! Er du som ringer? Ja! Nei, jeg skal sende deg nummeret. Jeg sender det bare på SMS. Det går fint, det. Ja, greit det. Ha det. Pappa, kan du skrive inn koden så jeg kan laste ned Zombie Killers? Ja, ja, slutt å mas. Å, skal vi se. Sånn. Da kan du laste ned det spillet. Du hørte grusomt, du har noen killer-greier. Himmel og hav, altså. Å, det er godt. Jeg hadde full kontroll, altså. Jeg slapp helt av. Ja da, du er verdens beste sjåfør, pappa. Da ringer han igjen. Hallo! Da skal du høre hva like før vi kjørte rett i grøfta i stad. Er de veiene i Norge? Jeg er så drita lei av det. Det er så dårlig.